Hei, jeg skriver et juleønske her på brev til Hans Majestet Kong Harald den 5. Og det lyder som det. Hei, god dag og god jul til dere. Jeg har litt uvanlig juleønske. En gave egentlig bare du, Kong Harald, kan skjenke det norske folk i form av de embete som konge for Norge. Det er at de iverksetter loven om pristiltak av 1953 øyeblikkelig, og bruker din makt til å få orden på strømselskapenes farlige leik med kunstig eskalerende strømpriser. Det kan føre nasjonen ut i dyp nød uten skjellig grunn annet enn bare grunngrådighet. Jeg ber om at du tar tak i dette her før ting virkelig ganger. Du kan dette her, Harald. Få oss tilbake til 2018-nivå. Inflasjonsjustert og sett tak i det. Du vil redde nasjonen og vinne folkets tillit og kjærlighet. Med vennlig hilsen meg, Horgon Solo, fredelig, ambisiøs romfarer. God jul.